det nu? Ja, super, super. Ja, vi är hjärtligt välkomna att hälsa Ungdómsstevnana och det första mötet av Ungdómsstevnana i Ebenezer det spyrjo. Även i dessa stevnene är livande trygg och så har vi ett underämne till kvändiga. Underämnet det är ivande trygg. Och ska lösa vi att det är ett bönarum. Bönarummet är i stovene i hjørnen her. Hvis vi utgjør en attas og horner i det, så er en hor skak i det i synne trappene. Her er bönarummet, og her er det velkomna affæra. Og det kan være hvis det stryas jokkurs, eller hvis det bare kommer ordentlig vel, og det vil jeg bare takka. Her er noen, eller hvis bare å bya til alle velkomna affæra inn her. Til ønske 3 affæra inn her. Det er vi med i øtlene bruka. Skrøyne det, vi sjøst at Arna Zachariassen kommer til tale. Og vi får ha vittnesbord fra Kristinu, Gastel. Og så vil møvlige fire bibelen fra Guttormson. Så skal det bli bønn. Kære mers for tørsta fire, der vi kunne samles til her om te herre og om tuttår herre og tørsta vi alt. Vi at vi der snakker for herre og jeg beder herre at om man er herre som ikke tror at det herre, som ikke kommer trygg for herre, så beder jeg om herre at evangeliet må komme greit frem herre, at vi kommer å slutte oss noe støv herre og vende vi herre og komme alt trygg for det herre, det beder jeg om herre. Mest av alt den tørste fyr til som er samlet om herre, til tvitt fullgjørte versk og golgade herre, til døy i fyr og herre, til tog til straffer som være okkom, så vi da ikke kunne møte til herre, som åker evige herre og evige frelsere herre, og ikke som domare herre, det prøys og tørste fyr. Vi tror vi er som møten herre, og vi Arna herre, Givon Lora til at lokker herre, og dem som skal ha vits på røysen herre, vi tjata møten herre. Gjør dem visdom fra det herre. Sikten som stevner herre, og vi tjata kunne kvalitet herre. Det blir det om herre, vi Jesu navn. Amen. Vi får at tenke på sanger nu, og så er fjallet.
Kristinu har vittnesbord, og Guttormson her, så kommer jeg ha før av dem. Hej, god kvöld. Jeg heter Teiginum, 16 år, og jeg kan vittne til at jeg frelst, og ikke meg selv være, alt av gode. Jeg voksen opp i tryggvande heime, og at jeg gikk sundagsskola og hørte om Jesus. Og som 5 år gammel, da tok jeg mot Jesus. Og ja, så da jeg var 8 eller 9 år, så jeg hørte han tale om at Jesus for en kom etter, og tek alt det frelste vi heim. Og da ble jeg ivast om jeg ville være frelst. Jeg myntes at jeg tidlig mot Jesus som 5 år gammel, men jeg helt at etter mye jeg bi og lyse siden ta, så var det ikke galtende mer, det var utgjengt. Det helt det, men i Hebreerbrevet om 13:5 setna helt, av versen, her stender han, altså Gud, har vi jo selv sagt, jeg skal alls ikke slippe der, og alls ikke fære fra der. Men så overvidende at det langt var frelst, så rønte jeg hóskvøld å be til Jesus som han kunne frelse med, til at jeg vil ikke være etter til Jesus kom etter. Og jeg tørte jo at jeg var selv, og jeg tørte ikke sove selv, og jeg tørte helt ikke ta seg ved nærkene om etter at de iveist. Og så det var noen år her, jeg bare gikk og økte alle tøyene, og jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre. Men så noen år siden, jeg var 12 år kanskje, da orket jeg ikke at genga jo sånn økte alle tøy, så jeg forstår ut i heimen, jeg blir fyllt, jeg skrev om vinen, jeg happa i ånden, jeg kallet det noen, bergtaler jeg alt så der. Men så i koronatiden, så innså jeg at det her ikke var, så sier jeg at jeg vil leve, men jeg vil leve for Gud. Og så i 17 helt av 2021, da blir jeg at for ungdomsmøte ved en av vinkene, og jeg følte bare hvordan jeg bedre det var å fyllest vi tryggvande enn vanntryggvande. Og jeg blir å lese Bibelen, jeg skilte ikke sånn, men ja, og så men jeg veiste enn om jeg var frelst eller ikke. Men så i 2022, så jeg gikk til rekving, og det var veldig seriøst, så der får vi alle togene, så jeg kunne ikke langt fra ungdomsmøte. Og jeg følte meg lengt vekk fra Gud. Men så, til sommeren, så får jeg 15 år å leve seg rette, og jeg gledte meg ordentlig nekla ved middelen tryggvande til at det var her at jeg heide best. Og jeg blir å få AHA for det antallige, og stresse om rekning, da får jeg lukket som vekt av togene, for jeg kunne ikke være tryggvande vin og så der, men jeg vet lukket som enda med værfrelst. Men så tar leven enda jeg, da får jeg gråta til at nu får jeg hjem til her som er ved vanntryggvande følge, og så får jeg vel lengt vekk fra Gud etter. Og det passer jeg. Da jeg kom hjem, så blir jeg rekning av fyller den ikke etter, og jeg glemt Gud etter. Men så tar rådet er enda jeg, det var 18 år søke, så får jeg tidsstrid i Spania. Og jeg minnes ikke noe særlig hendt av seg levende, men jeg var som et husløtta, til så at det 30 minutter frier. Og så ja, man kunne som løte seg bare sove og anker hukte i telefonen, men jeg sette meg fri, jeg skulle begynne å lese Bibelen etter. Så jeg får ut, sette meg under tre, og så sette meg å lese en halvann time. Og da ble året for første for livende for meg. Da stendte i Hebreerbrevet om 4:12. «Ty år Guds er livende og kraft, og kvasser en nægget tvoedja svør. Da fer utjøknen inntil til klyver sal og anda, lir og merk,
og dømer hugsaner og råd hjertans. Så året tar brøtte meg ordentlig at jeg begynte å lese det ordentlig. Men av omkring årsøk så iveis det enn om jeg var frelst. Men så kom jeg etter til før hjemme etter, og jeg var benchready for å være lengt vekk fra god etter, men jeg heier jeg av å lese, og jeg ble ved å lese. Og så får jeg hestløve Sarepta 2022, og jeg minnes ikke noe som hendte av levende, men jeg minnes at jeg var utrolig gode leiere som hadde reddet gode andakter, og ble veldig oppbygd av det. Og til kveld ta i vittnesbordet av det, så ta hendte jeg også, jeg minns ikke hva det var, det var ikke noe størst, men det gjør det så at jeg ikke iveis at jeg var frelst mer. Jeg fikk frelsevissene. Og så gikk det veldig vel enn å gå og løte antallet jeg tar, men så kom jeg sånn opp og nye turer. Men ja, jeg var trygg på at det er ikke alltid så lagt, så det er nek ting som kunne forstyrre her i løven og så der. Men det er altså det beste. Det er ikke bedre. Det er den tydninger mest avgjørende vi kunne ta her i løven. Og det er bare til Jesus at vi kunne få kvile. Det stender i Matteus 11:28. Da sier Jesus, kom i her til min ødeltid du strevast og tungt å bære. Jeg skal gjøre deg kvile. Og Jesus, han er veisen samkjenslo vi veikleiken okkara. Han skilder hva det vi ferdigdrøknen. Det stender i Hebreabraven eisen kapittel 4 og vers 15. Så vi har ikke høvesprest som ikke kan ha samkjenslo vi veikleiken okkara, men ein, og til Jesus, som er frest av i ødlån av samme hatt som vi, ta utan synd. Om det er noen inni som ikke er frelster, så er det ikke virkelig til at tega til avgjørende og i kvöld. Og de kan ta seg vi omkring ned Arna som skal tale, eller vi med, eller bankere som de stål på. Så ikke fer ut derfra i kvöld utan at de tar tid til seg avgjørende. Jeg skal enda vil lese Rombrevet 29. Tog to vi munnen og hjarta Jesus som Herre, og trust hjertan hon er god og reiste han opp fra henne deg, så skal du være frelst. Og så Apostlasøvan, kapittel 16, og vers 31. Så lette han tar ut og sier, Herre, hva skal jeg gjøre for at jeg kan være frelst? Der sværer av, trygg var Herren Jesus Kristus, så skal du være frelst til huset. Trygg var Herren Jesus Kristus, så skal du være frelst eller frelst. Amen. Takk for Kristinu. Ja, forresten jeg har sannsynlig nå en talsøren fra Arna. Og vi får begynne vi store herre min her, men det vil get bedre. Og som Kristina har nevnt om at i vast, i frelsene, der vi sjåver med en gang gjørst, lett ikke bare litt her og to strys vi men helt kom til oss igjen. Då så mer eller det ser så mer och vidare till er och Arna Kristinu. Jag släpper lite eller förstår jag det kom så mycket så det gör det förstås så mycket.
takk at du frelste meg. Arna. Så kommer Paula från att ha så sagt. All right. Hej tid. Hoppas att det där är ute så att det slett. Jo, vi ser krympa in så att onkel är. Som också så är det Arna. Mattias till systerbarn med. Mot lilla fitta systerbarn. Vi är ordet glada för att kunna vara här mittlikom i kvöld eller vara mitteldäckare tjadikum. Tacksam för den där möjligheten. Jag tror som att ordet viktigt och gott ämne. Jag hade att heter vi Iva ett ämne som det är något som nägt tryggvande känner till. Ja. Men det samstundes något som vi inte tar så sällan om. Och hur ser jag härifrån och på talarställen? Det är sårbart ämne, det är poängfullt att ta sånt där. Det är ganska sin tabu. Ganska tar vi kör det sätt att hålla det.
Hva nu hvis jeg den øynaste som Ivis, hvis du sier det herst, så sutt jeg ødlet. Så halda ødlet det sin kiksøver. Ikke så andalig som atle at inntrykket av meg skulle være. Kanskje vi som stand oppi at talerstellen, vi som skipa 4 møten og løya samkommer, så er kanskje vi på andre måter vana vi bare kunne tia det helt. Hvis vi bare ikke sier så fer det vekk eller så. Men det var en kanning som var gjort i Amerika i 2016, som visste at ta det spurt til folk, tryggvande folk, så sier en triunger sier, nei, avslutt at 2 triunger av dem som svære og søtte, at de hadde opplevet til at I var usynet trygg. Enten at I var i omkring detaljer, altså omkring lærer, omkring parsti av trunnet, et eller annet trunnet I røver. Og 40% av dem som svære og søtte at de ikke var oss langer med det, men det hadde arbeids I jøkkenen som I var, og kom ut henne med det. Men 25% av dem som svære og søtte at akkurat ta det ble spurt, så opplevde det I var, struttes I var. Det vil si at det en fjøringer, fjørig for, hvis vi ser hendene kan ikke rettferdig, fjørig for tryggvande personer, I vast, da du møter dem. Så 25% av oss som her inne strujas vi akkursle av Iva. Vi lever i en tøy her som vi møter en rikvo av religionen og filosofien og livsstilen, etiskon, som systemen som örvis enn akkurat kristne samfunninger. Og i neggeføren det ikke bare örvis, men futjendelige sinneier, måter, de tingene som vi trykker på. Samtidig så møter vi, og vi kjenner folk. Det ikke bare husk der ute, og internett noen, eller en bok, eller lakshøret, men vi møter, vi kjenner oss folk, som fullkomlig åsamtidig, så vi halda være at han ultimativ sannleggen. Ikke bare den ultimative sannleggen, men sannleggen som bestemmer hver vi færre være i anleggen. Og ofte det folk ikke nøyelig fitt. Ofte det kanskje nek fittere enn nek av de tryggvann som vi kjenner. Og i ødelnes nere som vi opplever, så det et som jeg kjenner akkurat til det at akkurat anlitt av institusjoner og myndeløyger vøyger enn nærkende fyr. Eller ikke hvordan i lenge tog. Det er mest til at på andre måter videre vi ikke ordentlig hvem vi skulle ha alle da. Hvem vi skulle vende oss til, hvis vi opplever Iva. Kanskje det ikke en sånn djup lukka som, jeg har ikke alle nærkene som helst, men det er veldig lukka som bare ikke til hvert fall ikke det første vi hukse, vi skulle vende oss til en eller annen som var bedre enn vi. Og kanskje hadde vi yngste, men vi vet kanskje ikke hvor det er. Det er mest at det er negv som strujas og særlig ung tryggvande, som strujas i spurningar om Iva, og det gjør det pura ståndsamhet. Og det kan være at du har opplevd det. Kanskje det nekka som du først gjør på nå. Ive om en lærer, hvordan skapte god heimen, eller hva hender at han har vi dødja, djevor for tapping mening, kunne vi ta av alle Bibelen, kanskje føles tryggvende sin som et korshus, og et kors til ferien og rappler alt sammen. Jeg vet ikke. Og det er en negv som man kunne sagt, jeg husker ekstremt negv, hvordan skal jeg krype det, jeg vet ikke annerledes, så sånn. Ja, kanskje man kunne sett seg at som vi stilte i 18 år, jeg vet ikke, men det som jeg gjerne vil at vi skulle fergjere i kvalitetsartalen, ikke så gjerne etter om det tørselig spørningen, så vidkommende og godt som det er i verden. Men jeg vil heldre at vi skulle litt av noe som oppom, og oppom der utørselig spørningen som vi kunne iva støy, som vi kunne spyrja, og heldre sete alt dette vi at ivast, og i et større høp, et større sammenheng, og en bibelskan sammenheng. Selv om det er ikke så bender av at vi lever i en tøy her som
vid i onkran, henda tøyen i onkran særlig mån skaper iva, så trygg man det falskje. Så vi som livet det, ikke det første som er ivast og jesni og utrunn. Vi er ikke det første som har opplevd at ivast. Og jeg vil at vi skal forhitja i Bibelen til nekke personer av Bibelen som opplevde det at ivast. Vi skal hitja etter en bestemt person i middelen hesa rikvna person. Og jeg vil at vi skulle spyrja hvert er hese personeren, han ser søva, hendan her hendingen som vi fyrir etter kan lære okkur om det at ivast, og hva vi skulle gjøre vi okkar iva. Alright? Og den personen som jeg vi skulle hitja etter, det er Johannes Døybaren. Johannes Døybaren, vi har ikke ordentlig, ikke ordentlig sikkert, men la vi ikke pura så vi visste, men han var kanskje trymninger eller fermninger til Jesus i sjålen. Fødder cirka som tog, kanskje 12 år av åren. Og han var utvalgt av god, jeg vet, den sørste profeter. Gud sier av det gamla testamentslige slamen. Alle profetene i gamla som heter, tar lille profetene, tar større profetene, hvis man leser, tar pojka fram og møter at Messias skal komme. Han som god har utvalgt at komme at bjerga falskjen til god. Og Johannes, han var det sørste i Jesu rekkene. Isaias, Ezekiel og Jeremia, så vi ja. Nu er den sørste. God utvalgte Johannes å være den sørste av Jesu rekkene. Det var han som fikk arbeid fra Gode å si hatta er Messias. Jeg vet vi da ta som han lunsj, men hatta er han. Hatta er personen som God til utvalgt. Og det var Jesus som han pojkar ja. Johannes han levde en også alternativ livsstil til som han lyser evangeliene videre til. Han bor ute i øyemørskene, her som han prætikar, og han ber folk vende vi fra sin syndom, og han fører i Jordan ånda her i Israel, og han døpte til folkene som vende vi fra sin syndom. Og en dag så kom Jesus ut, og han ville døypast. Ikke tog jeg Jesus sier nekker synder som han er i bruk for at vende vi fra, men tog jeg Jesus søttene skulle teka synder hømsens åse. Så kom han, og han ble døpter. Og det som så hendte at han av Jesus var døpter, var at himmelen åpnades, og medan en dikva kom dalande nyer, så hørtes det en rødd som sier at det er sonen min, en elsker jeg, som jeg har takket til. At god taler jeg, og pøyker jeg hatta er min son. Så Johannes han visste vel før Jesus var. Ja. Han hei hørt feiren sjølvan sagt at hatt er sånn. Hatt er Messias som jeg har sendt. Men som tøyen ganger så leser vi nekka kapitler 17 eller nekka kapitler innom Matteus så leser vi at Johannes var kommet trobler. Hetta vi at bjøa falt av og sier til års den syndere. Han hei bjøa det skøyva personen av. Han var ferdig til Herodes. Herodes var avhåver. Han ville høre det som Jan sier. Men Herodes var det sendet fjordringshøvdingen. Og en skulle stende tetrark. Gjør sin guller. Gjør sin more metal. Men han bestemmer i en større parstri av Israel ta. Og Johannes sier vi han er konas du gifte vi. Det er slett ok at du gifte vi enn at det er gamle konan tja budgeten. Her honger det sammen, ganger mot Guds lov. Og henne konan tok det ikke vel opp, og hun kravlte at det rådde sette Johannes i fangsel. Og medan Johannes sitter i fangselen, tar det at han blir et ivast. Han sitter her i myskrenom, og han ivast og hver Jesus uverlagene ned. Om Jesus uverlagene vært han, som han er hildig av er. Vi kan lese om det i Matteus 11, vers 2. Her stender såleis, ta og nu Johannes i fenghusen fratt om vers Krist, sendi han på ved lærersvennen synden og lett, sier vi han, to tann og kjemper, eller skulle vi vanta en annan. To tann og kjemper, eller skulle vi vanta en annan. Min spørninger i samband vi hette at ivast er, jeg vet ikke det
tannspurningen. God, Jesus er til han som kommer eller skal jeg matta en annen. Het her som et trykve velja satt, eller skal jeg finne også annet og be seg trykve på. God ordentlig der. Passa det som stender i Bibelen. Trykve er bare at som et trykve til at mamma og babba har sagt det skal gjøre det. Og til ikke ordentlig ærlig at jeg sitter åra mine spurningar. Det økte som held med en trykk karant, eller det kærlig til god som verlig her. Så man kan si at Johannes vet hvordan du hever det, hvis du har spurt disse spurningene. Han satt her inne i fangstlån, han var stresset og han var benchen. Han visste at nå var han uverlig en troblag. Han er på en måte rakt botten, kan man si det. Og som han ligger her, så kommer Iven snudjande opp. Og han spyr seg sjåan, Jesus han som god til å sendt, han bjerger falskesønnen. Eller skal det vante en annan? Alt en liggen som jeg tror på her til? Passa det vel, som jeg tror på alt mitt liv. Og så sender han sine lærersvenner som vil også. Kunne de først spørre Jesus? Hva er det du har si, Jesus? Og jeg halde svære til Jesus, jeg kan lære oss sånn jeg omhekta divast. Her stender Jesus svære i tøymen, vers 4. Her stender Jesus svære i tøymen. Færre og sier Johannes fra tøy som tid høyra og suttja. Blind suttja og lemmen genga. Spedøsk vil rønsa og deiv høyra. Dei rysa opp og evangeliet vil boa fatek. Sælder ut han som ikke teker seg ilta mer. Det som Jesus sier ved Johannes hikk narre. Ja. Kanna det som du sørst og prøve viten det passer. Vi halde til oss det som Jesus sier ved okkom. Ta i vid ivast. Ikke for benjen for at hitja narre, kanna det som du sørst og prøve viten det passer. Prøve sette inn i beste argumentene for gode, for kristne trunne. Det er en heva bok der ute om det, og man rikva av imenskod spurning som man kan heva. Hvis man ikke synes hva lesa, så kan man også lufte et podcast. Her er nekva YouTube-kanaler, brukare sosiale medier. Men mer enn det, så er det nekv folk som kommer hjelpa der. Vi tar spurning som du har, øyst i fyrjen. Det er folk som er klok, som har hugsa seg vel om, og folk som vil lusta etter tær, og ganske øysten du har svære til en spurning. Prøv å higg etter tog. Ja, sier Johannes fra tog som ditt høyra og suttja. Men jeg husker at vi må fære sitt gyprien bare til. Og det at hugsa med stingsene, med om imenske argument og så videre. Men mer enn det, så sier Jesus på en måte, ikke bare hitje etter argumentene, som går og avhåvert, og styrkjene som det er, og som det kunne være. Men hitje etter det som god gjer. Det er at som Kristus så trygger det ikke på et hoskvøld. Trygger ikke på en lærer, eller en filosofi. Tjatten, det innaste og det som vi trygger på, handlar om det her som god og Jesus har gjort og i hans søvn. Det er ikke bare et eller annet og en lærer, men det er en livande praktisk hverdag. Og det er det som Jesus sier, hikk etter ødelen som falken, det er blinde som suttjer, det er lamne som genka, og så framveis. Og hvordan evangeliet vil bo. Jeg husker om vi kan si 2 ting om det. Det første vi kan spørre okken hva har vi god gjort i mine liv? Jeg husker om det vitsporen vi akkurat hørt. Om hvordan god kryper inn i et liv. Ganske ikke så mega dramatisk. Men tar man hikker etter, så ser man god har gjort nek i mine hjerte. God har gjort nek i mine liv. Vi spør okken selv, Jesus spyr oss selv, hva er det god gjørst i tøyne liv?
Hvordan hever han vurst så trofast i ufyrt her? Hvordan hever anden virka og arbeid ut her? Prøv å huske om det minst til det. Hikke etter. Ta det i vast. Hva hever god gjørst til en liv? Og det neste, hva hever god gjørst? Det er ikke bare i munnen liv er god. Hvis jeg spør spørningen, det er ikke bare her er god arbeid, men han arbeider i livet til nekvån øre mennesker. Og det er en gjørst til alle heimsøvna. Hvis vi leser særlig til gamle testamentet, så er det feratna fer at Bibelen sier vi okkur minst til det som God gjør det for til forsfedrar. Ja, ta en løst til ur Egyptaland, og så er higg kvosse trofast og god til å være og gjøkken atles og tøyna. Et som hendan kanningen som jeg nevnte i Arna, øysene fann, var at ta i folk byrjat ivast. Så er det nesten helten av tøymon som trekker seg og djefst av gengen samkom. Og en triingur djefst at lese Bibelen og at bia. Og jeg vet vel at det kan føles tungt og kanskje føles det falskt at bli vi av gengen møte og at lese og at bia til man ivast, til man heter ringt. Særlig hvis iven og eurekven innan og andalega kommer fra til man er blevet illa behandlare av folk. Eller man nu ser hvordan folk kunne være. Folk som djeva seg ut for å være tryggvande og standa kanskje her oppe, men så kjøtt som de kommer ned, så behandler de så nästa illa. Så det kan føles falskt på en måte. Jeg blir vi en gang møtt. Blir vi ræfesta sitt andelige liv. Men det som Jesus sier i Johannes døperen var, jeg flyt ut fokus. Halt ut fokus av god. Jeg vet at hun er omstøver her, bare nå her som du sitter i fangselen. Men ikke etter som god gjør. Og blir vi helt herfri eia. Vend hun fokus atter og atter til det som god gjør. Og her mener jeg, rønt ut høyselig, blir vi og genga møt. Blir vi og kom sammen ved den tryggvande vinen. Og hvis du føler det verre og vanaligere enn tar. Og blir vi og leser Bibelen i Guds ord. Blir vi og søker ut i bøn. Og blir vi og lovprøys hånden så framvis. Ikke gjøre som jeg sier 30% nu, altså 30% som for det første trekker seg, og så gjøres vi å søke godt i Bibelen og i bøn. Det er med oss som heter Ryan Bell. Han er vært pastor i 20 år, men i 2013, jeg minns vel det, hørte du meg ta etter, så skriver jeg en grønn film om, og det er en film om det, jeg er kjent, men han sier, jeg får ikke bya, jeg får ikke lese Bibelen. Hva er det hent vi tog noen perle, hvis du har en kjeikel eller en dag? Hva er det hent vi tog noen kjønnerband? Hvis du bare en dag valgte at ignorere til en partner i et halvt år. Jeg spurte kona hva hun er hele tiden til. Hun er ikke for glad for det. Så jeg vet her var en som enda møter hun sier, vi har en livande trygg. Trygg vi spenner kan man tendrer slett for. Jeg husker jeg, da jeg satt 4 gammel, jeg husker jeg om denne personen, Ryan Bell. Jeg sier, kapitlet du der inn, hvis det kan være helt ærlig. God let seg ikke spotta. God er ikke en ørenda dronker for jokken. Så hei God, nu tog jeg med trygg, kom nu. Det er ikke høyst han hong sammen. Trygg er noe livande. Det er noe som vi lever i kvønde. Jeg forteller så søvna for å illustrere, eller for å underbygge det som er, og jeg sier Jan. Hvis du ivast, jeg vet at det er harsht, jeg vet at det føles åndslitt. Og jeg kan ganske ta som andelig tunglind i en andelig depresjon. Her man, det som, jeg mener, først går tunglind i Israel er godt, etter vi at vi føler om tung, vi misser motivasjon, vi orsker ikke gjerne. Men ikke hava et år utan god. Ikke legge det til suyes. Ræfesta, bli vi ut det. Kanskje heter min som gjør mening.
så vi kunne samarbeide til at det var det ringt. Samarbeide til at det var det ringt. Andalige. Kan man samarbeide vi til at være svenker, eller tistur, eller mor? Det er ikke stått til å være svenker, tistur, eller mor. Men ta vi det sveng, tistur, eller mor? Er det ikke så at til kroppen ikke akkurat så sier fra at vi har bruk for å ta oss av akkurat kroppen? Kan man suttje iva og herra tøyer og i andalige løgner på samme måte? At nu det salen som sier fra at hon og i hans løtene og på en helt særlig måte er bruk for gode. Vi har alltid bruk for gode. Lykkes som vi alltid har bruk for å ete. Kanskje ikke bruk for å ete alltid, men vi har alltid bruk for at hekka knæ okkur at trygg. Charles Spurgeon var en kjentur pastorer, talare som levde i England i 1800-tallet, og han struddes vid det som han kallar for andaligt tungvende, spiritual depression. Nå er det gå bok som heter Spurgeon's Sorrows som handlar om det. Jeg snakker hva lesa han stått inn. Men Spurgeon var veldig åpen om det som han struddes vid, og i en tale så sier han så her, han sier at ofta så kjenner jeg meg tunglindan. Ganske mer enn nækker annar her inne. Men jeg kjenner unga betre grøying for tunglind enn at lyte av Herren vi ødlom i hjärsta og at leggja meg etter av nudgen at oppleva krafterna og frien og i blå i Jesus her. Og endelige kærløyga som han visste ta han døy av krossen så at alle mine synder skulle være borstebønder. Det er her vi finna mat og drekka andalige. Kan man si det på den måten? Og det er her vi finna kvill. Vi er færre atter til Jesus. Vi er sier, jeg har det ringt på et nå. Det er mest at jeg må søke God opp at det møyre. At jeg må løyde meg til God og på en helt særlig måte. Og så det sørste poenget. Ta ut til ivast. Hvis du opplever at du er en tøy til en løyve, er du ivast. Det er mest ikke at du er en ring person. Jeg vil si at du er en ring person, du er så synd der. Men det er ikke at du ivast, det er ikke en særlig ring person. Det er mest ikke at du er brugelig. God er ikke ventar bæt til du ivast. Du er ikke diskvalifiserer. God elskar det stadigvæk. Og jeg sier det hvis vi leser vujar i Matteus 11, så at han har lærersvennen til Johannes i farner, og det er ferdig til Johannes og forteller om det som dere har sett, og det som dere har hørt, så vender Jesus her til sine egne lærersvenner, og han ber ta oss om Johannes døybaren. Og han sier middelandet hette vers 11, sannelig jeg sier til dem, større enn Johannes døybaren, er ånden stien fram middelen torra, vi fødder av kvinna. Men i minste og rujtje himmelrujtjes er større enn han. Og på en måte så burde Johannes døybaren vita bedre. Kanskje man kan hugsa at det kanskje var en særlig andelig mer hvis han iveist så grunnleggjande og i disse tingene som han burde ha vita. Men det er ikke så løy som Jesus hugsar. Det er ikke så løy som God hugsar. God brukte Johannes døybaren. Øysne kjolt man ivast. Men mer enn det, God elskar Johannes døybaren. Og han elskar øysne til, sier Jesus. Hin minste i rujtje himrujtjes er større enn Johannes døybaren. Hvis du opplever å strøyest ved Iva, hvis du setter sporene til ikke ved noen ting, hvis du opplever kjenslene som er knyttet her at høy, du øytan, engestene som er knyttet til, og ganske tunglende. Det er mest ikke at du er oandalig. Det er mest ikke at du er frelster. Det er mest heller ikke at Gud slett ikke kan bruke det mer. Det er Gud, han elsker det, og Jesus han døg for det. Hvis du tror på Jesus, så har Gud frelst det. Og Jesus han sier til han,
at hvis du frelst, så ikke som kan røyva til ur hånden og ikke god. Du er hilden purast fast, purast trygt. Og faktisk, så handlar det slett ikke om hvordan sterk tunntrykk vi er. Det handlar om hvordan sterk god er. Du kan ivast utrolig enn jeg, men stadigvæk være frelster. Jesus sier en sted, han løyder ikke et mer enn en trygg som er stødd ved en synopskoll. Og han sier til det minste kotten som han finner. Det handler ikke om hvordan sterk og stor og imponerende akkurat trygg ser ut til å være. Så det er ikke det som frelser oss. Det som frelser oss er god selv. Det har vi trygg for han. Om du opplever Iva, kasta det så iver av han. Søk han. Boja etter honom. Isaias profeter, han sier så løs, og i gamle testament i Bibelen, han sier, de som boja etter herren, de får nudja kraft. Det er litt av vangene som ørner de renna og møast ikke, de genga og likvast ikke. Så det enda vi en lyttlare detalj, hvor jeg sier kanningene som jeg har å siba til. Helten av tøymon som sværa av kanningene om Iva, de søtte at de kom og sterskere ut hinnemena, tøyerska i her som de Iva oss. Men hvis du ikke nærre etter tølen, så viser denne kanningene at de som høyde et aktivt andaligt liv, det vil si at de som blir via gengamøt, de som løser og bau til god, de som tåser vi undertrykkvande bæg, viner og familie og andalige løyer i imsk og slei. 40% av tøymen søtt at de kommer ur IVA-periodene oppa til sterskere enn åren. For de aller fleste trykkvand, så er det perioder av IVA, og en tøy her som god viskar og arbeider på en særlig måte, så at han gjør at akkurat trygg blir oppa til sterskere. Det kan være ringt at suttja til at man er midt ute, så er det at jeg har pøynefulle kjensler, jeg har det ringt, så føles det som om at det er alt som ender. Men selv om det omgant er stått litt, at bliva sterskere, det er alltid hardt å bliva sterskere. Hvis jeg har gått til fitness eller et eller annet, så videre det til. Så er det verste. Tar man det kommet ut hinne, men så som man til, det var bedre at det fører tjøkken etter. Hvis jeg skulle valgt, så er jeg ikke valgt dette fra. God, han har en atlan vidt her, han har en atlan vidt tunne liv, øysene hvis du ivast. Boja bæra. Han skal nok. Tusen for det. Hej. Jeg heter Paula, og dette er min... Okay, ja. Og vi får synge en sang som heter Du skal ikke stole. Og ja, så skal jeg få teksten. Men jeg halte til årene realia gå, eller jeg vøker. Så jeg halte vi skal huske om det som, eller årene som jeg får synge. Du skal ikke stora og ikke gjøres nøy. Våne fire framma, god kjenner tøyna løy. Du øyer vinen Jesus, først her han torska kall.
Tack för det. Temasangren. Men takk for Arna og Paula. Da er det høyra dykkum. Og som evne er vært i vandet trygg, at hvis tid er og først, ikke kan som i vast, så først, man kan grua seg av tøy, eller fra tøy. Og men det kan ha bønnerrommer oppe, hvis tid har bruk for fri eller dette, og til point ut der, så point høyre minne av trappen nærmere. Og hvis de har bruk for frie til å legge hoksa det økonomisk at jeg kommer fram, og hvis de i vast og strøya snekk, og har bruk for det så godt. Og hvis de vil ha bøn, og jeg blir ikke. Men, og hvis nu de ikke kan sikkert tåre inn, tåse gang kan eller om det til i vast, så kan jeg si av til at ofta even kommer innanfra og at vi først i vast og i okkara trygg, for de var så at om vi trygg for noen egg, trygg for noen egg, for kom til himmel så en dag, ta Jesus ratter til Guds egg, eller hva slags, hvordan vi vast, så det bare mener ikke noe at vend egnet ut etter, gløym til som innan, og hvordan jeg skal trygg for, hoksa mer om til som Jesus hever langt gjørs, at han hever han er langt deg for oss, og han hever gjørs alt fullkom, han sier jo, det er fullgjørst av krossen og jeg var en som spurte han så nå hun er veis og så tror du er god så ja det gjør jeg tror han døy for det ja det gjør jeg men jeg tykker bare ikke at jeg kommer til himmel sånn dag ja men så er det ikke tørst at du tror at det som hender men du tror smare eller du er smare til sjølvan du er trygg så hvis du er så lær bare at vente en ut etter og ikke etter det som Jesus gjør. Det er ikke noe du kan stjere. Så ja, vi tar livande trygg av et sangren. Og jeg kjenner han ikke selv, eller jeg har alltid Horsland og Arna fikk han vite her. Så jeg gir det ikke ganske, eller kanskje kjenner det da, men jeg har kanskje alltid Horsland og Ebenezer. Så vi får prøve. Kommer du juje til okkom Ander din til okkar vei Hjelp okkom vera tan kyrkja Som høytøyne min skapa God har møyna bøn Hjelp meg røyka ut God har møyna bøn Kærleiks bøyet ut Lær meg at elska av hjärsta så karst Lär mig att tjäna som du hevor lärst Lär mig att gänga här du byggde brygg Lär mig livande trygg Ge mig ett hjärta som loar Ett brännande kärlekans barn Bruka mot liv till att värma Ta köld och ensam och sal God
Herre, at de må vende en fra seg selv, Herre, vende en av til, Herre. Lyde av tutt fullgjøre verska golga det, Herre. Festa en av til, Herre. Det blir jo mer. Vi er resten av stevnen, Herre, og vi er resten av kvelden, Herre. Vi er tjåken, Herre. Det blir jo mer i Jesu navn. Amen. Og så skal lyse vi resten av stevnene. Det var et møte i morgen, Øsne. Ja, det er ikke oppe. Ja, i morgen kl. 8 tar vi møte i etter, og tar vi det tverrløter. Evne tar vi trygg i verste, tar for å ta Paulu her. Det var Paulu. Det var Paulu, jeg og Filip Rajani, som var til Paulu. Halvtid, hvis minst rett. Og så leier den ved Østmøte, tar 8 tverrløter, tar evne trygg som ikke bare røyte, og så sondagen kl. 6 tar vi 8 møte. Og leier den kl. 8 tar vi Østmøte bibeltimer her i Ebenezer. Kl. 8 til 4 vi har bibeltimer. Så hei omkring løsning, Østmøte. Hej, jag ska lysa vid parola 2024 år. Jag bara säga att det är en leva vid bibelundervisning som är i en fjättlar, hon är fjättlarbygd i Syditalia. Och det är Heidi och det är Gusten som skipar för eleverne. Det är trobar här. Och jag är värd och fjör och jag kan bara säga att det är ordentligt gott och fantastiskt uppbyggande. Andelig uppbyggande och man får gåan italienska matkvänta.
og det heitt og godt vever. Og levende i år, hun er fra 5. til 13. august. Og tilmeldingen blir 1. april klokken 18. Og aldersmarsje er fra 18 til 25. Så det er bare å melde seg, og nå kommer et video.